Og vi skal få inn vår neste gjest. Ok. Han er født den 11. juni 1987 i Porsgrunn by. Han er utdannet klassisk sanger fra Barrat Due Musikkinstitutt. Han er gjennombredd med sangen My heart is yours, I'll never leave you. Han har vært med i 71 grader nordkjendiser, men nå er han her for å snakke om UNICEF 1000. Takk og til imot Didrik Solli. Solli Tangen. Didrik Solli. Solli Tangen. Ja. Didrik Solli. Solli Tangen. Yes! Yes! Velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Og takk for sist. Det er ikke første gangen vi har gjort veldighet sammen. Det er jo ikke det. Ved en tilfeldighet litt også. Ja, først var du med å synge skiltsangen vår. Ja, sangen. Og så sitter jo meg og broderen på flyplassen på Gardermoen og skal oppover til Kristiansund og gjøre noen konserter. Ja. Og hvem er det som kommer gående? Ja, fordi det som var gøy var at vi først spilte inn sangen, så gikk det en stund, og så fikk vi jo nok penger til skilt. Viser jo bare at vårt publikum er flink å gi og sånn. Og så skulle vi opp og avduke skiltet, og der møtte vi dere tilfeldigvis. Og dere var med å synge, og det er noe av det vakreste vi har opplevd. Stor sang, O Sole Mio i solnedgangen. Det blir ikke vakkert. Nei, det er kjekt å samle inn penger med oss. Men du har altså da vært med på ordentlige ting. Du har vært med UNICEF ned til Liberia. Og som jeg forstod, der møtte du en familie som har fått noe av den støtteordningen. Social Cash Transfer. Yes. Og det går vel ut på at de får en månedlig sum. Hvor mye er det snakk om? Det er 125 kroner. Ja. Som de får for å etablere seg og skulle klare å... Det er jo ikke veldig mye. Det er ikke superduper mye, men de klarer å utrette noe og gjøre noe bra med de pengene. Da. Så det har vært vittig. La oss se på ditt besøk i Liberia. Dette er familien Gafua. De bor i det afrikanske landet Liberia, som er et av de fattigste landene i hele verden. Denne familien er faktisk en av de aller fattigste her. Og man skulle kanskje tro at det bare var elendighet. Men det er det faktisk ikke, for denne familien har fått en mulighet til å være med i et UNICEF-program som heter Social Cash Transfer. Og det gir håp for fremtiden. Og dette er Edvard. En skoleflink og ambisiøs 14-åring, og det er han jeg egentlig besøker. Good morning. Yes, so proud. Yes, good. I have 4 small sisters and brothers. Their ages are 2, 6, 8, and 12. I have 1 father and 1 mother. I love my family. Det var faktisk landsbyrådet som foreslo at familien til Edvard skulle få bli med i UNICEF-programmet. Og det fordi de var de fattigste av alle sammen. This was your old house, right? Yeah. So tell me, what has the program done for you and your children? A whole lot. Helping me to educate my children, trying to invest in the soil, so that at least if the program can go, they have started me, I can make it on my own. Social Cash Transfer vil jeg vil påstå å si at det er kanskje den mest geniale måten å hjelpe folk i fattige land på. Fordi at det er ikke bare at de får en slags kontantstøtte og en startkapital, men de får en mulighet til å klare seg selv. Og det er akkurat det familien Gafua har gjort. For pengene de altså har fått, har de kjøpt seg større hus, anlagt en åker med frukt og grønnsaker som de kan selge på markedet. Og dermed kan de stå på egne bein den dagen de er ute av programmet om et år eller 2. We wasn't having much. We're having very few. Yeah. Very few. But as for now, we're on a program. We're having a lot. We're having a lot now. What do you want to be when you grow up? I want to be an accountant. Why is that? Because I love mathematics. Yay! I love to play football with my friends. I have a lot of friends. They are all poor, but I was the poorest of them all. But that was in the past. It was not fun.
Now it's different. Now it's different. It's good now. Plenty. Social Cash Transfer det jo et prøveprosjekt som kun tilgjengelig i 2 av provinsene i Liberia. Og heldigvis for Edvard så bor han i en av disse 2. Someone today, it may be you, it may be me, it may be someone by your side. Hei. God stemning her da. God stemning. Hvordan var det å møte den familien der? Altså, generelt, altså, hele opplevelsen der var veldig god. Det var fint å se at det fungerer. De får også 125 kroner i måneden, og hva de klarer å utrette. Og de har kanskje det viktigste som man ser på filmen her, at det lyser liksom det et håp da, på fremtiden der. Men hvordan var det sånn hos alle? Holdt på det? Nei, altså det som jeg legger merke til i den neste videoen det at jeg besøker en bestemor som har det, de ikke med da, i programmet, for å si det sånn. Og det som kanskje skiller de 2 her liksom atmosfæren. Det en helt annen atmosfære. De sitter, det liksom nesten ikke noe blikk, altså de er så slitne, ikke sant? De har ikke spist, det helt... La oss se på når du reiste ned og møtte en familie som ikke fikk være med i dette programmet. En kort kjøretur unna landsbyen til Edvard så bor det nemlig en lutfattig bestemor som har ansvar for 9 små barnebarn helt alene. De bor på feil side av grensa, i naboprovinsen, og derfor så faller de på utsida programmet. Og bestemora her, hun en dame i 60-åra. Hun ikke helt sikker på hvor gammel hun selv. Hun har tatt på seg ansvaret for alle disse ungene etter døtrene hennes døde. Hun går rundt hver eneste dag og prøver å få tak i jobb. Spør folk om det noe hun kan gjøre. Og hvis hun har en god dag, så kan det hende hun tjener $2. De sover alle sammen inne på det rommet her inne. De har sjeldent mer mat enn 1 gang om dagen, og noen ganger så går de også til sengs uten mat. Edvard fortalte om sine drømmer og fremtidsplaner, at han ville studere og bli økonom. Når jeg spurte denne eldstejenta på 12 om det samme, så svarte hun at det hun drømte om, det var mat. Food. But it's not every day you get food. No. Sometimes det en veldig rar følelse å sitte her. Man ønsker disse ungene alt vel. Man har lyst til at de skal ha samme muligheten som den muligheten jeg hadde når jeg var ung. Jeg hadde mat, jeg hadde venner, jeg hadde klær, og jeg hadde en skole å gå på. Så I want to support my grandma. I want to support my brother and my sister. What do you want to do when you grow up? Hvis ikke de får hjelp, ja, da ja. Er det så heavy å være som det ser ut? Ja, altså, jeg vil si at hvis ikke du blir påvirket på noen måte der, så da er du ikke menneske, altså. For at det altså, men jeg kanskje si at når jeg var der nede, så kjente du veldig på atmosfæren der og da, men det nesten verre å se det igjen nå. Ja. Fordi at ja, nei, det var ikke godt, altså. Så nei, de hadde det ikke bra.
Men da det jo sånn at selv om det så håpløst som det, så nytter det da tydeligvis å være fadder. Det gjør det, og jeg tenker på det samfunnet som vi lever i her i Norge, som veldig bruk og kast, og vi har, i hvert fall de fleste av oss, har en del til overs. Og det kan være rett og slett bare å si opp støtteabonnementet på Sats. Ikke sant? Det mange av oss som det. Og smil til 02015. Og der vi, så det ikke vanskeligere. Rett og slett. Tusen takk skal du ha. Gi en kjempeapplaus til Didrik Solli Tangen.